Dette med velferd, den norske velferdsmodellen, det at vi har en sterk offentlig sektor i offentlig regi, at vi har et likhetssamfunn som gjør at vi har de samme kravene til skole, til kvaliteten på skolen, til helse, til eldreomsorgen. Det har vært alltid en viktig forutsetning for arbeiderbevegelsen å videreutvikle det. Hva var ditt viktigste budskap på valgkampmønstringen her i dag? Det er at vi nå har fått på plass en ordning som kan sikre industrien gode, langsiktige kraftavtaler. Det gjør vi gjennom en egen garantiordning, 20 milliarder kroner. Og det er viktig i veldig mange norske lokalsamfunn at industrien kan investere og trygge arbeidsplassen. Om man ikke använder sin rätt att rösta, så vattnar man ur begreppet demokrati. Om folk inte röstar så är det inte folkets människor som får styra över oss. Och jag tror som sagt på demokrati. Jag tror det är en bra grej. Det är många människor som inte har tagit detta för givet bara så lite som 100 år sedan, som har kämpat och dött för rätten att rösta. Så att, jag tycker det är väldigt viktigt att hedra det. Det er 24 dager igjen til valget, som du var inne på, og det er veldig jevnt. Du mener det er fullt mulig å vinne valget. Hva må til? Det er at de som ønsker rød-grønn regjering, de som ønsker at Arbeiderpartiet fortsatt skal være i regjering, stemmer for det, stemmer på oss. Fordi det er den eneste måten man kan være trygg på at vi faktisk får en regjering der vi fortsetter. Og at ikke Siv Jensen blir statsminister.